Jeg har vært så heldig å ha gleden av å jobbe i norsk offentlighet i mange år. Og vært med på utallige TV-programmer og debattprogrammer, radiointervjuer, intervjuer, VG Dagblad, Aftenposten. Og nå er jeg så heldig at jeg får lov å lede Herland-rapporten, som er nyhetssiden vår, og også TV-kanalen, som har dyptpløyende intervjuer med ledende intellektuelle, både i Norge så vel som Skandinavia og internasjonalt. Og nå kommer jeg med min nye bok, Det nye Babylon, hvordan Vesten mistet sin storhet og ble svekket innenifra. Og dette er en analyse av europeisk historie og hvordan vi er i ferd med i dag å få en situasjon hvor vi blir autoritære, hvor mediene våre snakker kun om ett eneste perspektiv, og det er perspektivet som videreformidles fra den amerikanske styrtrike eliten. Over 90% av amerikanske medier eies nå av 6 bedrifter. Og det er veldig lett å gjøre det som på engelsk heter å manufacture consent, altså skape et inntrykk av frihet. Vi ser hvordan ytringsfrihet brukes til å snakke stygt om alle de grupperingene i samfunnet som ikke er tolerert av det politisk korrekte. I Norge har vi en alvorlig form for jantelov og en fryktkultur, hvor mennesker frykter å si sin mening, og sier man sin mening, som går på tvers av noe av det våre nærmest totalitære forhold dikterer i mediene våre i dag, så blir man altså skjelt ut i mediene, og det er fritt frem for å si nesten hva man vil. Og dette representerer ikke den type vestlig frihet og respekt for pluralitet, respekt for ulik etnisk tilhørighet, respekt for mennesker, selv om vi har forskjellige meninger om mye. Det er nettopp forskjelligheten som gjør det så spennende å leve, og vi trenger å bryte med fryktkulturen i Norge og bryte med janteloven. Derfor kjøp boken Det nye Babylon og bidra også du til et samfunn der vi kan få høre om mange forskjellige sider ved ulike saker, og kan bli kvitt den type autoritære tendenser som vi har i landet vårt i dag.